Da startet jeg egentlig denne her Let's Playen for litt siden, men jeg startet på nytt rett og slett, for det var så mye teknisk knudd i den, og jeg har så lite lyst til å klippe i dette her som mulig. Jeg har dessverre ikke tid til det, derfor så prøver jeg også å ta disse her Se han spilleserien opp live, uten å klippe i det hele tatt. Så vi starter med en gang. Denne gangen bare sjekke hvordan lyden ser ut en gang til. Ja... Vi tar den litt opp. Apply settings, yes. Og så skal jeg prøve å følge med på sånt som skjer, og ikke bare se på de tekniske tingene denne gangen, og så kjører vi av gårde. Jeg kommer mest sannsynlig til å bare holde på cirka en halvtimes tid nå, men jeg skal prøve faktisk å spille gjennom hele den scenen her, for dette er en type spill som ikke varer så veldig lenge, så da kan jeg lage en relativt kort serie. Plutselig at det er et interessant spill. Dette her var på Early Access lenge på Steam, og nå har det kommet til PlayStation 4. Carl Faubert sought information for a living. That is to say that ever since he returned from Korea, after having served with the armed forces, he had been working as a private investigator in Montreal. William Hamilton, a rich industrialist, had gotten in touch with him regarding a simple vandalism issue. Nothing to write home about. Not worth hiring a private eye either, just so he can drive for hours on rough roads. But that's how it had always been. The client pays, Carl gets it done. Ok. Så skal jeg bare undersøke en They herverkssak. had set up to meet at the general store, his client's business. Well, actually, the entire village had William Hamilton's name written all over it. Ok. Ja, så William Hamilton er ganske profilert her i byen, og han skal få meg til å undersøke en herverkssak som virker som en veldig overdreven ting å bruke privatetterforsker til. When the roads were bad, muddy, or snowed in, it was customary around these parts to close them off. But it was also customary to ignore those signs entirely and drive there anyway. Så derfor så er det vi som går etterforsker. Den her stemmen hans er litt sånn drowsy, så jeg er ikke helt glad i den her skuespilleren de har brukt her, men kanskje Hamilton blir never vant mentioned a road-blocking barrier. Why was it needed here in the back of Beyond? That would, however, be a mystery for another day. Carl had waited long enough for someone to come and raise it. Det høres ut som en som leser en lydbok rett og slett mer enn noen som faktisk spiller. Men ok, jeg skal ikke være kritisk med en gang. Jeg har hørt veldig mye fint om dette spillet. Det ble faktisk anbefalt av meg av en som heter Mattis på vår lukkede gruppe. Og han anbefalte å se på dette ettersom jeg likte Everybody's Gone to Rapture. Men jeg må innrømme at jeg synes dette her minner meg litt om Wilderness og Swarming Wolves, Korean Spears. En brosjyre om hvordan viltlivet er her i Canada, Montreal. Ja, jeg likte spill som Everybody's Gone to the Rapture, men dette spillet her minner meg kanskje litt mer om Firewatch. Og rett og slett har et lite mysterium. Skjerte hoder i trestammer, alltid creepy. Som vi skal løse. Inntil videre så er det ikke mye mysterie da. Vi er bare kommet oss til dette her stedet for å møte han her William, så vi kan finne ut av hva som er denne herverkssaken. Da har vi patenger, og vi har firestarters. Det kan være at jeg må plutselig bryte av denne her Let's Playen her, men da fortsetter vi igjen ved et annet tidspunkt. Det kan være at jeg spiller litt i kveld, for eksempel, eller noe sånt, vi får se. Men la oss nå først se hvor langt vi kommer. Hamilton is waiting for Carl in the general store. It was time for him to get down to business. Jeg kan vente å ha noen bilmekanikk her i spillet. Jeg skal innrømme det. Som regel så pleier jeg liksom så vidt å ha... Hamilton enjoyed a lavish country house built in the very heart of the northern forests, not too far from here. Som regel så pleier de så vidt ikke å ha hender i gang med disse spillene her, for det å opplage karakterer er litt styrte. Some saw a wealthy philanthropist dedicated to improving the region's economy. Others an aging Englishman who would do anything to further his fortunes. And those ones hated him enough to go on about scheming against him.
Hamilton had recently acquired a few local businesses, but the last straw was the reopening of a mine, which gave rise to a wave of protests and threats from the Cree people. Given these circumstances, Carl reckoned that a good number of people must be feeling compelled to oppose Hamilton in one way or another. So far, only the industrialist's house had been a target, but soon enough, Carl thought, the target would become the man himself. Det litt dårlig gjort å ta frem med kontrollen liksom akkurat I det øyeblikket. Det skulle vært mulig å spille det på en eller annen måte, ikke det var bare sånn cutscene-aktig. Det litt sikkert noe vits å la meg kjøre bilen I det hele tatt, tenker jeg. Da kan du liksom ta hele greia være en cutscene, men ok. Fair enough. Slapper vi sløts I 5 timer, cirka. Se om vi våkner opp igjen. Carl needed to get out of there. The cold and the pain required urgent care. Det har begynt å snø mens jeg har vært bevisstløse. Spillet her skal foregå på 70-tallet da. Vi hørte at han har vært I Korea-krigen. Denne mannen vi spiller. It was so cold. Already Carl did not feel his toes anymore. This deep in the country, his last hope was to find an abandoned garage or a farm by the roadside. His life depended on it. Ja, ok. Det var tydeligvis en usynlig vegg ikke jeg kunne gå gjennom, så det var tydeligvis ikke den veien jeg skulle gå. Her vet du. Finn lyd, det nærmeste huset man finner, og en ny sånn Firewatch-stasjon. Da går an å gå inn her. Så jeg plukker opp flere av disse her Firestarterne, som jeg tipper en sånn fyrstikkaktig som gjør sikkert grunnen til at jeg klarte å tenne den. Jeg har ikke funnet ut av om jeg har noe inventory nå. Jo, det har jeg faktisk. Se her, equipment consumable. Journal, consumables, cigarettes, selvfølgelig. Inventory, her vet du. Firestarters 3, Pinchers Polaroid film. Og matches. Ok, hva forskjellen på Firestarters og matches? Ja, det finner jeg nok ut av. Men Polaroids, jeg kan ikke se på de på noen måte. Kanskje jeg mener at jeg skal ta noen bilder eller noe sånt på et eller annet tidspunkt. Jeg håper at de forteller meg litt hvordan jeg skal spille dette spillet her. Videre, så jeg litt sånn lost, skal innrømme det. Så veldig sånn her palett, sånn grå farger. Og jeg har... Men ok. Sure. Jeg fryser kanskje ihjel. Er det det som skjer nå? Siden jeg ble litt sånn... Spisen og... Even better than he had hoped, Carl Faubert had succeeded once more and was now on his way to new adventures. What? Hva gjorde jeg for noe? For det hentet en kjetting? Fordi at jeg skal liksom ta ut... Jeg tror dette var så kaldt at jeg kan ikke gå ut igjen her nå, kan jeg? Ja, whatever. Kom igjen. Sikkert her oppe. Så tydeligvis så kaldt at han holder på å besvime et øyeblikk, og der var det ingenting, så der var det bare håpløst at man sikkert døde. Men jeg vet ikke hvordan konsekvenser dette spillet her har, om jeg faktisk kan dø eller ikke. Men hvis det er sånn Firewatch eller Everybody's Got the Rapture, så finnes det ingen måter å tape på, men jeg har en følelse at kanskje her er det litt mer sjans for faktisk at noe kan gå galt. På et eller annet tidspunkt. Come on. Jesus. Gøy det. There we go. Nå sier jeg knyttet den fast I et eller annet. Fasit. Jeg har helt ærlig ikke peiling hva som er.
Hvis du følger med, så kan du skrive i chatten, så kan du kanskje fortelle meg hva jeg skal gjøre for noe. Deposit, sigaretter, firestarters, det er ikke noen monoblap her, eller? Nei. The Polaroid, Carl's long-standing and faithful ally, has seen its share of husbands caught red-handed cheating. There's always something out there waiting to be snapped away. Kart. Romlykt. Carl, ever diligent in his work, always carried his log on him, in which he scribbled down thoughts and leads alike during the course of his investigation. Der! Lay chains, selvfølgelig, på bilen. Der til vekk. Nei, gå vekk. Ok, kan jeg beholde det, kanskje? He needs to heal wound and warm up his body. Okay. He would not hold up much longer. He had to warm himself. Greit. Working on it. Oh. Okay. Aha, vet du. Kan jeg bruke noe? Er det noe jeg mangler? Ja, det er det faktisk. Jeg mangler en sånn, det er derfor det står en grå der, nå skjønner jeg. Ok, bruk litt tid på å lære seg spillet. Som sagt, jeg har aldri hørt om det spillet her før i går, så det blir jo spennende nok. Men ikke helt greit kontrollen med meg nå. Ja, greit, men jeg er ikke på utsiden å finne det da. Kom igjen. Her ligger det. Nei. Nope. Det er jo sånn som... Pleier du ikke stable ved på utsida da? Nope. Der. Så masse ved her. Thank you. Made sense da. Nå. Jeg blir nesten litt stresset. Ok, så jeg går ut ifra at det hjernesymbolet der betyr trivsel, mental trivsel, og det andre varme. Så det er rett og slett et survival-spill det her, og ikke bare litt sånn FP-aktig, gå rundt og prøve å finne clues og sånt. Det synes jeg faktisk egentlig er litt kult, men jeg skulle gjerne hatt litt forvarsel på at det skjedde. For jeg fikk liksom ikke noe... Ja, det er vel sikkert ikke mye stor sjanse for at jeg kommer til å dø. Ok, vil det si nå at det nå er varm nok så at jeg kan gå og starte den bilen? Ja, vi prøver i hvert fall. Kontrollerne er i hvert fall veldig lett gjenkjennelig til tanken på. What? The car is in bad shape, so he needs to heal his wound and warm up his body before he goes in for it. Ja, jeg gjorde jo det! Det var feil situasjon, ass. Kom igjen. Kan jeg sette meg her, for eksempel? Jeg kan ikke liksom... Aner rett og slett ikke hva jeg skal gjøre. Lommelykt der, og så har vi kamera. Som jeg må da bruke vi ta. Så har vi... Kanskje det er noe stort interessant i den boka, har vi. Vandals. Så vi skal hen. Okay, so vandalism meeting with the general store tomorrow. Som da er i dag, tipper jeg. Oi! Chicago banker. Freaking a few lives. Ok. Jeg skal lese den litt nøyere når vi kommer til stykket. Men akkurat nå så må jeg fokusere litt på å bli varm, som jeg egentlig allerede skal være ifølge det der greiene, men rested da. Ikke hva jeg skal gjøre for. Ta en røyk? I don't know. Carl, like many of his contemporaries, felt like he had more trouble breathing when he wasn't smoking. Cigarette was his own personal breathing assistant. Okay. Hjelp det?
lite hint til hva mer jeg skulle gjøre for noe hadde vært litt digg, for jeg er helt lost her. Equipment, consumable og sigaretter. Da fikk jeg bare mindre helse. Ok. Det virker jo sånn. Prøv igjen til. Ja da. Mindre helse. Mer mental styrke. Scratches did not stop Carl. His mother would be so proud. God. Men... Kom igjen, hint da. Fortell meg hva jeg skal gjøre for noe da, for Gud skyld. Jeg må rett og slett lese litt på det her spillet før jeg går inn i en live let's play. Jeg kan tenne den også, for den saks skyld. Skjønner ikke hva det skal hjelpe for, dog. Sånn. Brenner den. Spiller og saver hele tiden, jeg vet ikke hvorfor dog. Her er det for varmt. Ok. Så jeg er full varme i kroppen. Jeg har full mental helse. Men jeg mangler vanlig helse av en eller annen særgrunn. Hvis jeg går på kanalen min, så står det litt om saken. Og så, ja, så er det tydeligvis det som vi kommer til senere. Så her har han allerede lagt frem hele løpet for hva han skal gjøre. Så er det forskjellige karakterer. Men ikke noe sånn her questlog eller noe sånt som jeg diverse kan se noe sted her i hvert fall. Så altså, jeg er veldig lite imponert over hvordan de lærer meg å spille spillet, for jeg føler liksom at jeg har gjort det jeg skal gjøre nå, uten å egentlig komme videre. Så dette her tror jeg kan bli en veldig frustrerende spillesens hvis det kommer til å være sånn gjennom hele spillet. Så gi det en sjanse. Jeg har ikke gitt meg enda. Det er sikkert et eller annet jeg bare ikke har forstått helt enda. Men... The driver had taken off. It was still best to check it out and leave nothing to chance. Carl needed help. It was a small, locked box engraved with the letters W-H. Carl thought about taking it. It was to Medical kit. Thank God. Og det var veldig logisk at jeg måtte gå og sjekke den bilen der, liksom, for den var skikkelig logisk å se etter. Ok, så jeg skjønner dette her som spiller hvor du må grunne og så se i alle krinkler og kroker før du går noen som helst steder. Ok, la oss gå tilbake til varmen og så prøve å bli litt mer healed up. Som jeg tipper er en consumable av en eller annen type. Ok, så vi ser. Her, consumable. Der vet du. Heftig. Bim. Sånn. Nå må jeg være god nok stand til å kunne kjøre over. Ok. Before leaving, car needs to explore and leave nothing behind. You gotta be fucking kidding me. Oh my god. Snakker om å leie det i hånda. Det er liksom... Uff. Ok, greit nok. Dette er et indie-spill. Jeg vet det. Ok. Ikke ha en positiv tanke nå. Spillet er sikkert kjempebra når du først kommer til stagen. Kunne du ikke heller bare latt meg få lov til å glemme et eller annet her, sånn at jeg faktisk måtte gå tilbake igjen og hente det, for eksempel. Det hadde jo vært mye bedre. Men hva er det jeg har gått glipp av? Hva er det jeg ikke har sett for noe? Det er jo ingen hint til hva det er jeg mangler å fange opp eller få tag i det hele tatt.
satte jeg på denne synlige veggen på et eller annet tidspunkt. Det er kjempebra spilldesign. Jep, den var her cirka, så her kan jeg ikke gå videre. Justere lyden. Jeg merker at jeg snakker litt høyt, så jeg ikke lov til å gjøre noe. Ok. Ja, jeg kan legge ting i og ta ut av bagasjerommet. Det er jo kult nok. Jeg kan ikke se noe mer her oppe. Det kan bare være at jeg ikke har sett på denne tingen som jeg plukket opp. Nope. Inventory. Polaroids. Matches, fire starters, journal equipment. Jeg plukket jo opp et eller annet i denne her bilen her. Hvordan kan jeg se på den? Det er litt spesielt. Ok, la oss bare ta oss tilbake til huset. Jeg tror bare jeg kommer til å gå videre til det neste huset, og så tror jeg faktisk at jeg må slutte. Jeg kommer ikke så mye lenger enn dette. Veldig, dette her er nesten som de gamle Monkene-spillene. Jeg må faktisk slutte av her, og så skal jeg prøve å finne ut av hvordan jeg kommer meg da til neste Let's Play. Så, til neste gang så skal jeg prøve å finne ut av hva jeg mangler å gjøre. Jeg må lese litt om dette her før jeg fortsetter. Ha det bra!